Vi er på en brygge i Oslofjorden, og i dag skal vi fiske fra bryggekanten med agn rett ned for å se hva som dukker opp. Alt mulig rart, leppefisk, småtorsk, hvitting, flyndrer. Så vi får se hva som skjer, men dette er morsomt. Her er første nedsleppet, og bergnebben er frem på med en gang, men der satt den faktisk. Ikke store, men kjempekult. Setter vi på ned på agn og slipper ned igjen. Da har vi akkurat kommet ned, og det var et lite pill med en gang. Hadde lite pill, så forsvant kanskje reka. Ja. Ikke bit, så montert med krokspissen ut. Så når fisken tar, så får med seg krokspissen også. Slipper vi ned til bånd. La nesten søkke hvile på bånd og holde stramt. Og vente på nappet. Og der var et bittelite napp. Vi skal prøve sneglen sitter litt bedre på kroken enn det reke gjør. Reke er veldig bra agn for disse småfiskene, men spesielt leppefisken som bergnebb er veldig flinke til å plukke den av kroken. Da har jeg satt på en liten strandsneglebit, fordi den sitter mye bedre på kroken enn hva reker gjør. Da slipper vi ned til bånd, skal vi se om de bergnebbene er like raske frempå som den var på reka, det var det. Og der satt den med en gang. Oh, ja. Kommer bergnebbene på løpende bånd. Til dette fisket så kan man nesten bruke hva man vil av stang og snelle, billig eller dyrt. Men jeg anbefaler en stang på en 7-9 fot, gjerne kastevekt opp til en 30-40 gram. Og så en snelle med rundt en 2005 størrelse. Fylt best er å fylle med braid. Men nylon fungerer også bra. Som dere har sett i filmen, så har vi brukt en liten krok som vi har agnet med reke, makrell, snegle, avhengig av hva som er tilgjengelig. Den er montert slik at den er rett over bånd, fordi den er rett over det enkle søkket.